Det er i år 25 år siden Halvdan Sivertsen sto og sang visesanger på Polar Diskoklubb i Bodø om kvelden, mens han på dagtid fungerte som lærer. I disse dager feirer jubilanten ved å lage en helt spesiell video til en av sangene på platen Helt Halvdan. Underholdningsavdelingen møtte Halvdan midt i produksjonen. Det er en omfattende prosess når Halvdan Sivertsen nå lager en blanding av tegnefilm og musikkvideo. Husk går til filmen, og jeg er nødt til å være med hvis jeg skal begynne å ta det her. Jeg har jo ikke mye erfaring med sånt, men jeg synes det kan bli morsomt. Sangen Katta mi skal bli video, og det skal ikke bli noen enkel affære. Fire tegnere hos Kvisten Animasjon i Oslo har lenge lekt med ideen og sittet ukesvis og tegnet skisser til hvordan dette skulle se ut. Vi fikk i oppdrag å løse en musikkvideo for Halvdan Sivertsen, animert, tegnefilm fortrinnsvis, hvor Halvdan synger om sin katt Pus som har løpetid. Måten vi går frem da er at vi tar utgangspunkt i teksten, prøver å plukke ut en del episoder, ting, morsomme, artige, animerte hendelser som kan komme ut av det, og lager det over i et storyboard, tegner ut en form for tegneserie av musikkvideoen som det skal bli. Med utgangspunkt i hendelsene, disse handkattene, beilerne, de vil jo kjekke seg for Pus som har løpetid. Når tegnerne så ferdige, blir alt forelagt Halvdan og fotografene. Halvdan må nå kunne forestille seg inni hodet hvordan det vil bli å opptre sammen med tegneseriefigurene. Så utgangspunktet er at vi gjør ting på en klassisk animasjonsmåten, jeg kaller det Disney-måten, der vi gjør alt sammen på papir. Men det som er litt spesielt, det er når ting skal komponeres her på bakgrunnen som også er tegnet. Det er da at vi skal få Halvdan Sivertsen til å fungere sammen med de her kattene som vi har tegnet på papir. Og alt det gjøres i en computer, og der også Halvdan danser eller å synge foran en blå bakgrunn, og i computeren byttes da bakgrunnen ut med vår tegnet bakgrunn. Og slik ser det ut til slutt. Og katta, ja, den kjenner Halvdan fra før av. Ja, vi snakker jo om katta mi, faktisk. Dette er en veldig nøkter tekst, en veldig realistisk tekst, som jeg tror de fleste som har hatt to katt kan kjenne seg mer eller mindre igjen i. Og denne katta mi har jo vært, hun hadde jo en ungdomstid som i dag, hun lever enda, og nå er hun en gammel adstadig dame som totalt har fortrengt sin syndige ungdom og ikke vil snakke om den. Men hun var altså et eventyr, altså hun hadde ingen grenser, og det var jo nesten synd på Monsen også, fordi at når hun ikke hadde løpetid og var kjælen, så var hun forferdelig aggressiv og slåss med dem. Men de kom tilbake og trodde at alt var i orden, så sprang hun på dem, og så banket hun dem, og de visste aldri hvor de hadde henne. Og sånn holdt hun på helt til hun vokste da, på en måte.